dusen snart slå feite spikken om øynene, og han kan ta igjen den her. Leuter! Ja. Nei, bare mokk da. Ja. Gjennom målet. Ja, så har jeg funnet gjennom målet. Jeg skal det blodet. Klar? Ja, nå stenger jeg. Ja. Han Fredrik fenger han dine som vi vil. Lett vel i veien, men. Vi jo halvveis gjennom nå. Ja, vi gjennom. Nei, vi gjennom. Vi gjennom. Men ja, vi var helt gjennom. Ja, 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 ja. It's true? It's true. Yes. Det var så bedre. Well, fuck career, Inks. I got a staple, you motherfucker. Yeah, what you got? Staple your ass. Det var faktisk ikke så gærlig. Da var